Tillater meg å stille følgende spørsmål til olje- og energiministeren. NVE har til behandling 6 konsesjonssøknader for mikro-, mini- og småkraftverk i Bjerkreimsvassdraget. Disse søknadene har vært til behandling i alle relevante instanser, og det ble gjennomført befaringer sommeren 2009. Alt skulle således ligge til rette for en effektiv behandling i NVE. På grunn av interne omprioriteringer i NVE er disse søknadene lagt på vent til september 2010. Vil statsråden ta grep som sikrer en bedre framdrift i saksbehandlingen av disse 6 søknadene samt tilsvarende saker? Statsråd Terje Riis-Johansen, vær så god. Departementet gir overordnede føringer for hvilke saker NVE skal prioritere i sin konsesjonsbehandling. I tildelingsbrev for 2009 så ble det forutsatt at NVE skulle prioritere behandling av prosjekter som raskt kan bidra til å sikre forsyningssikkerheten, særlig i utsatte regioner. Hvordan NVE prioriterer mellom enkeltsaker er derimot ikke noe som departementet skal ha noe med eller har noe med. Som representanten Meling påpeker, så ligger det for tida 6 konsesjonssøknader fra Bjerkreimsvassdraget til behandling hos NVE. Jeg har blitt informert om at behandling av en av søknadene, som gjelder Ørsdalen kraftverk, og som er en opprustning av et eksisterende kraftverk, så raskt som mulig skal sluttbehandles. De øvrige 5 sakene ønsker NVE å behandle samlet for å kunne foreta en mest mulig helhetlig vurdering av virkningene når endelig vedtak skal fattes. Bjerkreimsvassdraget er som kjent verna, og selv om det er fastsatt en egen grense for småkraftutbygginger i dette vassdraget, så vil det være nødvendig å ivareta hensynet til viktige verneverdier også i Bjerkreim når NVE foretar en endelig vurdering i disse sakene. Generelt så vil jeg si at regjeringen har styrket og effektivisert NVE sin konsesjonsbehandling. Denne satsingen har ført til at behandlingstiden per sak er redusert, og konsesjonsbehandlingskapasiteten totalt er doblet siden 2005. Det gir resultater. Det har bl.a. ført til at det har vært en økning innen gitte tillatelser til vannkraftutbygging, og at vi i perioden 06 til 09 så at det ble gitt tillatelse til utbygging av om lag 3400 GWh, mens tilsvarende tall for perioden før var 2650 GWh. Takk. Siri A. Meling til første oppfølgingsspørsmål. Takker for svaret. Og registrerer at statsråden henviser til den økte saksbehandlerkapasiteten i NVE, og det er bra, men spørsmålet er om det er nok. Småkraftforeningen hadde sitt årsmøte i Haugesund sist uke, og de kunne fortelle at 550 kraftverk er i kø hos NVE i dag, og at det behandles ca. 100 søknader i året, altså en saksbehandlingstid på over 5 år. Og spørsmålet er om dette er godt nok. Jeg registrerer at også NVE sier at Ørsdalen kraftverk skal få komme tidligere enn de andre. Spørsmålet er om du kan si noe mer nøyaktig hva tid det skal komme, for det er klart at Ørsdalen er i den situasjonen at de er sårbare i forhold til forsyningssikkerhet. I vinter har de til dels vært avsperret på grunn av rasfarlige veier og så videre. Sånn at det å få en tillatelse på Ørsdalen småkraftverk, en konsesjon der, er selvfølgelig mest viktig, men de andre er også viktige, og grunneierne er skuffet over at NVE ikke klarer å ta unna disse sakene fortere. Statsråd Terje Riis-Johansen. Det er 2 elementer i forhold til saksbehandling. Det ene er det med kø, og der er jeg helt enig med representanten Meling i at kø er dumt. Køen bør være så liten som mulig, og nettopp derfor så har vi nå puttet inn så mye mer penger i NVE-systemet for å få raskere behandling. Og som jeg sa i mitt første svar, så ser vi at saksbehandlingstida nå har gått ned, og at vi får unna flere saker enn tidligere. Samtidig så er det også sånn at det er ikke bare å bruke mer penger, det er ikke bare å ansette nye folk. Folk skal læres opp, ting tar tid. Så jeg tror vi nå skal ha også litt en fase nå hvor vi også ser at de menneskene som har kommet inn i NVE-systemet faktisk produserer, og at vi ikke uten videre øker volumet på antall mennesker umiddelbart. Når det gjelder det å bruke tid på sakene som sådan, så er det tosidig. For de som er aktører i en sak, har krav på en seriøs og skikkelig saksbehandling. Representanten Siri A. Meling til andre oppfølgingsspørsmål. Det er riktig at det å øke bevilgningen ikke alltid nytter. Derfor har Høyre foreslått at en overfører saksbehandling på minikraftverk til kommunene.
Og regjeringen og statsråden selv har vært ute og foreslått at minikraftverk skal kunne overføres til fylkeskommunal behandling. Og det betyr jo at du vil avlaste NVE i saksbehandlingen, og vil kanskje være en mer og bedre fordeling av saksansvar og prosesser, som vil gjøre at grunneierne som står bak disse og andre småkraftverk, får svar og en behandling raskere i dag. Kan statsråden si noe om hvordan situasjonen er der i forhold til overføring til fylkeskommunen? Og igjen spørsmål, kan du si noe mer når det gjelder Ørsdalen kraftverk, hva tid de kan forvente et svar på konsesjon? Statsråd Terje Riis-Johansen. Til det siste så har jeg ikke noe mer å legge til der. Når det gjelder det første, så er jo situasjonen den at mens Høyre satt i regjering, så gjorde ikke partiet noe i forhold til å overføre myndighet til lokale myndigheter når det gjaldt konsesjonsbehandling på de minste kraftverka. Jeg har konkret lagt fram, og Stortinget har tilsluttet seg, en endring som gjør at de minste kraftverka får en saksbehandling i fylkeskommunen. Det er en strukturell endring, og jeg hører at representanten Meling støtter det, og jeg har også hørt det tidligere fra Høyre. Det er bra, men jeg synes vi skal være såpass ærlige og edruelige i denne debatten at vi også er enige om hva som ikke ble gjort tidligere, for det her er en endring som jeg har kommet med, og som er nytt nå, og som jeg har store forhåpninger til, men som også kunne vært foreslått tidligere, men det ble ikke gjort.